Vi tar det enkleste først. Frøken Therese Meins legat er en stiftelse som gir bort penger til radioer eller TV-er til eldre i Oslo og Akershus. Fra 2014 er det ny søknadsfrist. Den er 1. februar hvert år. Vi vet jo alle sammen når vi ser hyllene. TV-er og radioer, det er den gamle metoden. Men nå er det nye tider. Det du ser på bildet her, det er et såkalt nettbrett. Og fra venstre mot høyre så viser disse iPadene NRKs nett-TV. Alle slike nettbrett kan altså brukes som TV, dersom de som eier nettbrettene koster på seg en bredbåndsforbindelse til en 150-200-300 kroner måneden. Å se levende bilder på nettbrett er også mye mer. Det er nok å nevne videodelingsstedet YouTube. Det siste er at NRK har inngått en avtale som gjør at alt NRK har laget fra 1960 og fram til og med 1996 vil bli tilgjengelig for deg som ser TV via internett. Og det er derfor frøken Therese Meins legat sier følgende: du kan søke om penger til en radio, du kan søke om penger til en TV, og du kan søke om penger til en bit av framtiden hvis du er villig til å betale abonnementet selv, nemlig nettbrett. Presten slår øynene og ser at piken er såre skjønn. Barnet sier presten, da vil se presten bli.